Til TV Øst. I dag tenkte jeg skulle ta deg med en liten tur og snakke litt grann om Bibelen. Hva er Bibelen? Og hva skjer hvis du ikke følger Guds ord, som er Bibelen? Og hva skjer hvis du følger Guds ord, som er Bibelen? Og da kan vi jo først ta og lese et skriftsted, som vi da finner i 1. Tessalonikerbrev 2, vers 13. Derfor takker vi også alltid Gud for dette. Da dere fikk det ord som vi forkynte, tok dere imot det, ikke som et menneskeord, men som det i sannhet er, som Guds ord, som virker med kraft i dere som tror. Dette skriftet forteller grunn veldig mye om hva Guds ord er. Du som kjenner litt til Bibelen, du vet i alle fall at den er delt i to avdelinger, det Gamle Testamentet og det Nye Testamentet. Når Jesus kom, så hadde de jo bare det Gamle Testamentet, som omhandler tiden fra Adams skapelse og fram til Jesu fødsel. Og disse skriftene, de lå jo som regel i templer, synagoger, og dit gikk folk for å høre hva det sto i disse skriftene. Og fra barna var ganske små, så måtte de gå og lære og kjenne disse skriftene, og hvilke lover og regler som Gud hadde satt, som menneskene skulle følge. Og når de var 12 år, så måtte de opp til tempelet for å svare på mange spørsmål som de skriftlærde spurte om. Og når de var 13 år, så var de da skyldige til å holde de forpliktelsene og bud som det Gamle Testamentet gav. Nå vet vi jo alle sammen at de buda som det Gamle Testamentet hadde var jo veldig vanskelig å følge. Og jeg tror Gud hadde gjort det sånn for at mennesker skulle føle at de kom til kort og trengte noen som kunne hjelpe. Derfor så er profesiene fra ganske tidlig i det Gamle Testamentet om en som skulle komme og hjelpe menneskene ut av den situasjonen at de var utilstrekkelige, så de ikke kunne nå Guds himmel og de ikke kunne oppleve frelse. Vi har jo et skriftsted om det, da det som var maktesløst ved kjødet, altså for mennesket var det maktesløst, det gjorde Gud i det han sendte sin sønn i syndig kjøds lignelse, og det var da Jesus. Men altså før Jesus kom, så hadde de bare det Gamle Testamentet. Og det var dette ordet som kunne gi dem en rettesnor for liv og for lære. De ti buda har du sikkert litt kjennskap til, og det er jo Guds rettferdighetskrav, kan du si. Det er Guds krav som han visste egentlig at ingen kunne følge helt til fulle. Det var viktig for Gud å fortelle mennesket at her er min standard, men så vet jeg samtidig at dere greier ikke å følge dette her. Men menneskene fikk anledning gang etter gang. Den første tiden så gjennomgikk de masse forskjellige offringer hvert eneste år på grunn av at de gjorde synd. Og en gang i året så gikk ypperstepresten inn i tabernakelets helligdom og ga et offer for menneskenes synd. Så da var det blanke ark for en ny periode, et nytt år. Og slik holdt de på, og tusener av dyr ble ofra i tabernaklet. For det var også den gangen at blodet var nødvendig, og Guds ord sier at uten blod skjer ingen syndsforlatelse. Men skriftet jeg skulle lese da, er hentet fra 1. Tessalonikerbrev 2,13. Jeg leste det, og det som jeg har lyst til å presisere her, det er det som jeg leste helt på slutten. De tok imot Guds ord, ikke som et menneskeord,
men som Guds ord, og det er det det i sannhet er, og at det virker med kraft i den som tror. Og så i det ordet som Gud har talt, så ligger det en kraft. Det er en kraftressurs. Bibelen er ikke en vanlig bok som du har i bokhylla di, men dette ordet, det er innblåst av Gud, står det i et skriftsted. Det er Gud som har pustet inn disse ordene her. Profesier og alt som det står om i Bibelen, de blir oppfylt, det ene profesien etter den andre, og det er ikke feil på noe av det som Guds ord forteller. Det er en Guds kraft, og det er jo viktig for meg å si helt i begynnelsen her, at om du har tenkt å oppleve kraft i livet ditt, kraft å leve for Jesus, og kraft og styrke til å gå den veien han har bedt deg å vandre, så du en dag skal nå himmelens herlighet, så er det viktig at du kjenner Bibelen din. Det er veldig viktig. Vi går et skritt videre, og vi stopper litt grann ved at det går an å kjøpe sannhet. Det høres jo litt merkelig ut da. At, kan du kjøpe dette her? Ja, vi kan si det sånn at det er en pris å betale for å gå veien med Jesus. Frelsen, den er fri. Jesus har sonet din synd og min synd. Da han gikk opp til Golgata, da står det at han tok våre synder, bar dem opp på korset, naglet dem fast der, og så er skyldbrevet vårt helt utslettet når vi tar imot det verket som Jesus har gjort. Likevel så står det i ordspråkene at det går an å kjøpe frihet. Vi kan kanskje lese et par skriftsteder der når det gjelder, eller sannhet, som kjøper sannhet. Vi leser i ordspråket 23 og vers 23. Kjøp sannhet, selg den ikke. Og kjøp visdom og tukt og forstand. Og et skriftsted til med det samme. Og Johannes 8, vers 32. Og dere skal kjenne sannheten, og sannheten skal frigjøre dere. Her er det noe merkelig. Og så før vi får tak i denne sannheten som Guds ord har, så er vi ikke fri. Vi er treller, og det taler også Bibelen om, at vi er treller under synden. Og synden, det er ikke bare de ting som vi gjør som er feil, og kanskje store og små synder som vi deler inn i. Men synden, det er noe som er nedarvet fra Adam. Fordi Adam syndet, så trengte synden igjennom til alle mennesker. Og derfor så måtte Jesus komme som en som ikke hadde synd. Han var ikke Adams sønn, han var Guds sønn. Han var sendt fra himmelen, han var uten synd. Så det er noe du må selge unna. Det er noe du må gi bort, det er noe du må forlate. Kjøp sannhet. Mange mennesker tenker som sånn at jeg lever i sus og dus, og jeg vil ikke kaste bort ungdommen min med kristendom og alt dette her. Det kan jeg gjøre når jeg blir gammel. Men det er en sang som vi sang ofte før. Nei, ikke ennå, sa en liten gutt, da åndens dragelse på seg han kjente. Og så følger vi denne lille gutten, så ble det en ung mann. Nei, ikke enda, sa den unge mann. Og så ble det en eldre mann. Nei, ikke enda, sa den gamle mann. Så hele tiden så legger djevelen inn noe i menneskets sinn. Det er utsettelsesprosessen. Vent med dette her. Og årsaken til at så mange mennesker venter på å ta imot frelsen, det er at de ikke vet hva som ligger på den andre siden. De vet ikke hvilke løfter som Gud har gitt til den som tror, og hvilket herlig liv det er. Og for de tenker som så at ja, skal vi bli frelst, så kan vi ikke gjøre det, så kan vi ikke gjøre det. Men blir du frelst, så blir lysten din annerledes. Trangen din blir annerledes. Følelsene din blir annerledes. Du blir et nytt menneske, du gjennomgår en ny fødsel, det er det vi kaller det. I dag så forkynnes nesten ikke dette med en ny fødsel lenger, men det er en viktig forkynnelse.
Du må bli født på ny. Kjøp sannhet. Gi slipp på alt det andre du har for å finne sannheten. Og nå skal jeg si deg en hemmelighet. Hva er sannhet, spørte Pilatus. Men det går an å spørre, hvem er sannheten? Og da svarte Jesus en gang, jeg er veien, jeg er sannheten, og jeg er livet. Og her ligger hemmeligheten at hele det gamle testamentet, det ble oppfylt når Jesus kom. Og han er Guds svar på frelsen som du og jeg kan få tak i. Og han er veien til frelse. Han er sannheten du blir frelst ved. Og han er livet du blir frelst til. Og det livet du blir frelst til, det er ikke bare noe du skal oppleve i himmelen, men det er noe du opplever allerede her på jorda. Og det er så veldig fint når vi blir kjent med Jesus. Ja, da blir det sånn som vi leste her. Du skal kjenne sannheten, og sannheten skal frigjøre deg. Ser du det? Hvem er det som frigjør deg? Det er Jesus. Vi skal gå et skritt videre her. Og da er det noe som Bibelen forteller om, at den som ikke tar imot evangeliet, den som ikke sier ja til Jesus, blir regnet egentlig som uforstandige. Bibelen, den taler om uforstandige mennesker. Mange ganger så ser mennesker på oss og sier de er noe dårer, de er noe raringer, og de er ikke helt kloke, og det er så mange utsagn av det der. Men Guds ord forteller at vi er i grunn forstandige. Forstandige fordi vi har tatt imot Jesus. Vi har lyst til å lese litt om det. Først og fremst så skal vi lese Efeserbrevet 5, vers 17. Vær derfor ikke uforstandige, men forstå hva som er Herrens vilje. Altså ved å ta imot Jesus, så begynner du å forstå hva som er Guds vilje. Veldig ofte i mange kretser så ber de om, ja Gud, det må skje din vilje. Men blir du født på ny og kommer inn i den åndelige verden, så begynner du å kjenne hva som er Guds vilje. Og så leser du i Bibelen og du finner ut hva som er Guds vilje. Men nå til forskjellen da på den som er uforstandig og ikke tar imot, og den som er forstandig. Vi leser litt om det i Matteus 7, vers 24 til 27. Derfor, vær den som hører disse mine ord og gjør etter dem, han blir lik en forstandig mann som bygde huset sitt på fjellgrunn. Og regnet skylte ned, og flommen kom, og vindene blåste og kastet seg mot dette hus, men det falt ikke, for det var grunnlagt på fjell. Men den som hører disse mine ord og ikke gjør etter dem, han blir lik en uforstandig mann som bygde huset sitt på sand. Regnet skylte ned, flommen kom, vindene blåste og kastet seg mot dette huset, og det falt, og fallet var stort. Jeg vil du skal legge merke til en ting her som er veldig spesiell, og det er at vinden blåste og stormen kom, både over den som hadde bygd på fjell, og den som hadde bygd på sand. Og det er en kjensgjerning at selv om vi har tatt imot Jesus og har blitt frelst, så kommer stormer i livet, kommer prøvelser, kommer vanskeligheter. Men det som er veldig viktig, det er å vite at du har rett grunnvoll å stå på. Den ene hadde bygd huset sitt på fjellgrunn, og det ble stående når stormen kom. Den andre hadde bygd huset sitt på sand. Og når skyldregnet kom der, så forsvant huset og alt sammen. Det som er viktig, det er ikke hva du greier og mestrer i en situasjon, men det er at du har bygd på rette grunnvollen, som er Jesus. Jeg kan ta med litt av historie fra Amerika. Det var en sjømann som hadde vært med på et forlis, og han ble reddet i land på en øy som var ganske liten. Og i stormvær og problemer og vanskeligheter så oppholdt han seg der i flere dager, inntil de fikk
de fant denne mannen og fikk redde han ifra stormværet. Så kommer han da inn på land og kommer til seg selv igjen, som vi sier. Og så blir det stilt et spørsmål om han kan møte opp på en TV-stasjon og fortelle litt om hva han opplevde. Og han gjorde det, og så spørrer han som intervjuet der. Han sier at når du var ute på den øya helt alene, sa han, og stormene kom, og ingen menneske rundt deg, ingenting å støtte seg på, skalv du ikke da, sa han. Og da svarte denne sjømann, jo, sa han, jeg skalv, jeg. Men den klippen jeg sto på, den skalv ikke. Er ikke det fint? Den klippen som vi står på, det Jesus. Han er klippen, står det, som fulgte dem i ørkenen. Disse bildene fra Gamle Testamentet om en klippe som fulgte dem i ørkenen, som ga dem olje, som ga dem vann, som ga dem honning. Gud, han har sendt sin sønn for at vi kan leve ved ham. Det klippen som vi bygger vår tro på. Skal vi lese litt igjen? Nå skal vi gå til det gamle testamentet, og vi skal lese et vers i Hoseas 4, vers 6. Mitt folk går til grunne fordi de ikke har kunnskap. Fordi du har forkastet kunnskapen, forkaster jeg deg, så du ikke skal tjene meg som prest. Du glemte din Guds lov, derfor vil også jeg glemme dine barn. Og vi tar med et vers fra Apostlenes gjerninger 17, 11. Og disse var av et edlere sinn enn de i Thessalonikia, for de tok imot ordet med all godvilje, gransket hver dag i skriftene om det forholdt seg slik som det ble sagt. Altså, kunnskap. Kunnskap er viktig. Og ikke bare den kunnskapen vi får ved å lese og lese og lese, men vi har noe som heter den hellige ånd, som opplyser oss om det som står i skriftene. Og når vi er frelst, så leser vi Bibelen på en helt annen måte enn de som ikke er frelst. De som ikke er frelst kan lese den som en historiebok, en profetisk bok som forteller om hva som skal skje, men den som er blitt født på ny kan lese det også på en åndelig måte med en åndelig innsikt, og da blir skriftene liv for dem. Kunnskap, det er viktig, og det betyr at Guds ord og bønn, det å lese Guds ord, det å be til Jesus, det knyttes da sammen og blir et våpen, holdt jeg på å si, for å stå imot alt som er rundt omkring deg, så du kan gripe Guds ord, ta vare på det i hjertet ditt og holde fast ved det. Vi går til neste skriftsted igjen. Vi skal lese da i Lukas 8, vers 12. De ved veien er de som hører, men så kommer djevelen og tar bort ordet fra deres hjerte, for at de ikke skal tro og bli frelst. Også i 1. Tessalonikerbrev 2, 13. Derfor takker vi også alltid Gud for dette. Da dere fikk det ord som vi forkynte, tok dere imot det ikke som et menneskeord, men som de sannhet er et Guds ord, som virker med kraft i den som tror. Altså, det er det samme skriftet som jeg brukte her nesten i utgangspunktet for denne halvtimen, og det taler om hvor viktig det er å ta vare på Guds ord, og det taler også om at det er noe som heter Satan, det er noe som heter djevelen, som forsøker å rive Guds ord bort ifra deg, og be deg heller å høre på sunn fornuft, og alt det her menneskelige tanker og menneskelige ideer. Men Guds ord, det er sikrere, og det er fastere enn noe menneskeord. Det er nemlig Guds ord. Da kommer vi til et nytt skriftsted igjen, i 2. Tessalonikerbrev 2, vers 10-12. Det skjer med all urettferdighetens forførelse blant den som går fortapt, fordi de ikke tok imot kjærlighet til sannheten, så de kunne bli frelst. Derfor sender Gud dem kraftig villfarelse, så de tror løgnen, for at de skal bli dømt alle de som ikke har trodd sannheten, men hadde sitt behag i urettferdigheten. Her skiller Guds ord mellom to forskjellige typer mennesker. Mennesker som holder seg til sannheten, altså Guds ord, og mennesker som ikke gjør det. Og det står her, det jeg leste her, det er om en tid som nå vi
går inn i, en tid da urettferdighetens forførelse kommer, og en kraftig villfarelse. Det er jo villfarelser også i dag, men den blir kraftigere og kraftigere før Jesus kommer igjen. Men vi skal være varsomme og forsiktige, så vi holder oss etter Guds ord, ser hva det står der, og ikke viker av hverken fra til høyre eller venstre. For i Guds ord så har vi en underbar og en herlig frelse. Vi leser litt til. Vi har en evig frelse. Den som forkaster meg og ikke tar imot mine ord, han har den som dømmer ham. For det ord jeg har talt, det skal dømme ham på den siste dag. Og nå overgir jeg dere til Gud, står i Apostlenes gjerninger 20, og hans nådesord, han som er mektig til å oppbygge dere og gi dere arv sammen med alle dem som er blitt helliget. Og som Matteus 25, disse skal gå bort til evig pine, men de rettferdige til evig liv. Jeg tror ikke jeg behøver å si så veldig mye om disse skriftstedene, men det står her at på den ytterste dagen så er det ingen som skal stå fram og dømme deg annet enn Guds ord. Det er Guds ord som dømmer deg. Du fikk Guds ord, og du hadde muligheten til å ta imot det Jesus hadde gjort for deg på Golgata. Det er Guds ord. Har du tatt imot det, så har du tatt imot frelse. For da står det her i det neste skriftet vi leste, at de hadde overgitt seg, altså de hadde overgitt, når de forkynte evangeliet, Paulus som skriver her, han hadde overgitt folket som hørte til nådens ord. Og nådens ord, det betyr at av nåde er vi frelst, ikke av oss selv, men det er en Guds gave. Du kan ikke fortjene deg til denne opplevelsen. Du kan ikke fortjene deg til å nå himmelen en dag, men det er en Guds gave som du må ta imot. Ta imot Jesus og bli frelst. Og når du kommer inn i denne frelsen her, så velger du egentlig, du velger når du går inn i denne frelsen, du velger det onde eller det gode, mørke eller lys. Og Guds ord sier at vi har gått over fra mørke og til lys. Fra Satans makt og til Gud. Det er et valg som vi som mennesker må ta. Og det skal vi lese om i de neste to skriftstedene, så blir det siste skriftstedene jeg skal lese her. Salme 119, vers 105. Ditt ord er en lykt for min fot og et lys på min sti. Og så leser vi når Josua sa til folket, i Josua 24 og vers 15. Men syns dere ikke om å tjene Herren, så velg i dag hvem dere vil tjene. Men jeg og mitt hus, vi vil tjene Herren. Her er en helt personlig avgjørelse. Dine foreldre kan ikke velge for deg, og du kan heller ikke velge for barna dine. Du kan ikke velge for noen andre enn deg selv. Valget, det er ditt. Og tar du mot Guds ord som et lys som skal lede deg videre på veien, ja, da er du berget for tid og for evighet. Og det er min appell til deg til slutt her. Les din Bibel. Det gamle testamentet, det var det eneste de hadde til å begynne med, men det nye testamentet, det er kommet. Og vi kan lese om Jesu underfulle gjerninger, og vi kan lese om Jesus og Golgata-verket som han tilveiebrakte for oss, og vi kan lese i brevlitteraturen til Paulus, Peter, Johannes, Jakob og disse her, og der finner vi hvilken herlig frelse vi kommer inn i når vi sier ja til Jesus. Da har vi fred i vårt hjerte, glede, vi har alt vi behøver, og vi vet at vi har det beste igjen enda. Det er en sang, en svensk sang, at det beste har vi kvar. Og uansett hva vi opplever her av herlighet, av glede, fordi vi har tatt imot Jesus, det beste har vi kvar, det beste har vi igjen. Hva er det? Det er en himmel som venter på den som tror. Jesus, han sa, mens han gikk her nede og gikk veien for å bli
korsfesta, så taler han til disiplene sine og sier at han snart skal forlate dem. De blir forskrekket, og de ønsker jo ikke at han skulle forlate dem. Men han sier, jeg går bort for å berede dere sted. Og når jeg har beredt dere sted, da kommer jeg og tar dere til meg. For jeg vil at der hvor jeg er, der skal også dere være. Ta imot Jesus, dersom du ikke har gjort det. Si, Jesus, rens meg fra synd. La meg komme inn i det Golgata-verket som du har gjort rede for alle mennesker som tror. Så Bibelen, ditt ord, blir levende for mitt indre, og jeg kan få den freden og gleden som du har å gi. Amen.